Ja, magnetisere lydhodene. Noe man må gjøre noen ganger i året. Og lyder her, og det alltid prøvd å finne hvor den riktige rammen er. Se. Og det selvfølgelig den bakerst. Nå nærmer det seg slutten. Slutten på alt nærmer seg nå. Hvordan føler du deg nå? Jeg føler meg brukt. Jeg er brukt. Jeg har en jævla produser nå. Det føler meg. Nå har det begynt å bli kaldt igjen. Akkurat som når vi begynte å spille inn. Akkurat på den jævligste biten, så det er bra. Da er vi ferdig. Det er bass. Ta faen ikke bilder av meg, altså. Du tar faen ikke bilder av meg! Forklar situasjonen. Nei, det er jo det at du har laget dette på keyboard, da. Og så skal det spilles på gitar etterpå. Og for det første så går du utenfor skalaen til gitaren. Og for det andre så er det jo flere toner enn det er fingre og strengere her. Så hvordan dette skal gå, det vet ikke jeg. Det var bedre. Ja da. Jævlig.
Nå vi så dorske etter å ha vært på indisk restaurant. Jeg skal ha en putetell. 7. oktober. Du er ikke film når jeg stemmer, da. Nei, det jo det driter vi i, altså. Hæ? Nå av det veldig fint. Ja, der har du den. Da Vågslid på tur, eller i hvert fall Kristian og Lars. Jeg er på Melotron, ja. Kjører, vi er på Melotron, ja. Jeg har fått nytt om en Melotron nede i Mått. Ja. Som har fått lagret i 20 år. Jeg har vært motvinn her for noen år siden tidligere også, men da endte jeg på noe ikke kjøpe den, men nå skal vi benytte sjansen, og skal Kristian få seg Melotron forhåpentligvis. Ja. Nå skal vi sjekke om det bra stand og så videre. Ja, så nå vi rett og slett på Melotronjakt. Vi har med Melotronjaktutstyret i baksetet. Nå har vi vært og sett på Melotron. Og hva skal vi si, Lars? Den var ganske sliten. Ja, den var sliten. Og en del ulyd var det jo. Veldig. Ja. Aldri hørt så mye ulyd. Nei, det var en ekstrem susing. Det sikkert noe Markus kan fikse. Markus kan fikse det, men alt har sin pris. Ja. Og Markus kommer til å gjøre flott arbeid, helt sikkert. Men ingen arbeid er gratis. Det blir en fin tur til Stockholm. Det blir en fin tur til Stockholm, det blir det. Men alt må beregnes inn i totalsummen. Ja. Vi får bare se. Nå vi bare på vei denne veien her, tilbake igjen mot Oslo by. Men det var fint å se en Melotron til, det var ganske tidlig serienummer. Ja, det var 13 her fra. 1326. Ja, det er tidlig og tidlig til å være, ja. Da det Melotron Hunters signing off. Det var høy hastighet. Det er rett frem, ja. Det er rett frem, ja.